Hei, du lytter til podcasten Utanfor, men innenfor, i regi av Parkinsonforeningen i Oslo og Akershus. Mitt navn Ivar Dyrhaug, og i dag har jeg kuppet programlederstolen. Ukas gjest nemlig Edgar Waldmanis, mann som over 100 ganger har produsert og ledet denne podcasten, og det til over 20 000 lytteres begeistring. Velkommen til gjestestolen, Edgar. Føles det trygt? Det føles trygt så langt. Du sikker? Ja. Ikke noen anger der, nei. Parkinsonforbundet har drøyt 6600 medlemmer. Ja. Er du fornøyd? Nei, vi skulle hatt, hatt mange fler. Men det mange du når ut til med denne podcasten? Ja, og det litt morsomt at vi når ut til stadig flere, og lyttertallene går jo opp måned for måned, som betyr at en del nødvendigvis kommer igjen. Ja. Og ikke minst at det drysser færre av enn ut bakdøren enn det som kommer på gjennom hoveddøren. Så det er morsomt. Det er morsomt. Det er også artig å se på hva du har lagt bak deg i din karriere så langt. Nå er du pensjonist. Nei, du er sykemeldt. Ufør heter det i NAV-systemet. Ja, det er viktig å forholde seg til NAV på riktig måte. Men som sagt, din bakgrunn, den består av mye rart. Ja, den gjør det veldig mye rart faktisk, men som en stort sett rød tråd er det salg, markedsføring og kommunikasjon gjennom 40 år i yrkeslivet. Mm. Men du har utdannelse fra Edinburgh? Ja, det er Edinburgh Business School, som er en del av Heriot Watt University, hvor jeg har tatt en mastergrad, en såkalt MBA. Og du har 9 år som markedsdirektør i Dataforeningen? Ja, det hopp og spring. Hva? Hopp og spring? Ja, hopp og spring. Det var 9 friske år med veldig mye moro og veldig mye innblikk i IT-miljøene som jo omgir oss alle på godt og vondt. Mm. Og så holder du kurs, og du har laget kursvideo, eller det er DVD da, kanskje? Neida, dette er noe man henter ned på nett. Det er en plattform eller et firma som heter Videocation, som er sammendrag av ordene video og education. Og der kan du lære å lage bedre presentasjoner og gjøre bedre nettverking. Presentasjonstema har jeg faktisk overlatt til andre i den sammenheng. Jeg har et kurs om bedre nettverking, og så har jeg 2 kurs om smartere bruk av LinkedIn og Videocation. Ja, men, og bøker har du gitt ut også? Ja, jeg har skrevet en bok som heter Bedre nettverking på 1-2-3, og en annen som heter Bedre presentasjoner på 1-2-3. Der kom det inn allikevel, presentasjon. Ja. Ja. Jeg hadde ikke helt feil. Neida, alldeles ikke. Men du har familie, du har 2 voksne barn. Ja. Vært gift med samme dama i 40 år. Ja, i disse dager runder vi 40 år. Gratulerer. Takk, du skal kanskje gratulere henne mest. Ja. Som har holdt prestert på alle mine krumspring. Ja, men hva er det nesten ingen vet om deg? En hemmelig Det er jo en del som vet om det, men for de fleste har nok da gått til glemmeboken at jeg i 1978 var skuespiller i skolerevyen Du kjenner den, Grefsenrevyen 78. Det skjønner jeg at jeg har glemt. Ja, det var ingen store sangprestasjoner. Men hva med idrett da? Nei, der har jeg aldri gjort det til noe stort. Det har bare vært på hobbybasis. Har du beskjeden? Jeg vet at du har en rekord på samvittigheten. Ja, jo. Det er tilbake til 1980, da jeg jobbet på Hotel Skandinavia i Oslo, som Piccolo. Ja. Og det var intern konkurranse i trappeløp fra garasjeplan opp til 22. etasje, som jeg vant. Med vinnertiden 1.10. Flyging i trapper. Ja. Og den er ingen som har prøvd seg på den, eller er det ingen som klarer det? Det ble gjort et forsøk bare noen uker senere, for det var hotellets PR-sjef Sissi Solberg som inviterte ukeslutt ned, og hadde med seg en fotballspiller fra Vålinga, som jeg ikke husker hva het en gang.
Han løp på 1.35, tror jeg, som ville være sånn cirka gjennomsnittstid for alle ansatte, så det var ikke lysende. Og jeg hadde jo ikke peiling på hvor fort jeg skulle klare å løpe, så jeg bare gønna på, som det heter i våre dager, og forbedret rekorden til 1.07. Ja, vanvittig. Ja, det er, men trappa står der enda? Trappa står enda, og rekorden står fremdeles. Det spørs hvor lenge det er nå, da. Ja, om etter noen... at vi har gått ut og utfordret lytterne til å ta den. Med Parkinson så hadde jo det morsomt. Jeg skal aldri si aldri. Nei. Du er leder i Parkinson-forbundet, avdeling Oslo. Det heter Parkinson-foreningen i Oslo Nord, som er lokalforeningen, og så heter det i Oslo Akershus, som er fylkesforeningen. Ja, og det betyr at du innførte Akershus før Stortinget greide det? Vi tviholdt på Akershus. Gikk aldri inn i Viken? Vi gikk aldri inn i Viken. Det var mine forgjengere i stolen, Thor Halvorsen og Bjørn Skare, som var knallharde på det at å ha en forening som favner fra Halden til og med Hemsedal ikke hadde noe som helst for seg. Nei. Og det var de enige i, både i Østfold på den ene siden og Buskerud på den andre, at det hadde slett ikke noe for seg. Nei. De to har levd sine liv like kjempefint, og var vel ganske glad for at vi tok kampen om å ikke tulle med det der. Mm. Og det har gått fint. Ja. Og vi har spart helt sikkert en masse penger og bry med å ikke gå inn i Viken. Mm. Så har man jo hele nasjonen som under hele Parkinson-forbundet samlet likevel. Riktig, så det har man jo. Ja. Men hva er det du ser på som hovedutfordringen da for forbundet? Hovedutfordringen er å kommunisere bedre med medlemmene. Begge veier altså, ut til medlemmene, fortelle hva som skjer i Parkinson-land av forskning og et cetera. Og andre veien, få ta signalene som kommer inn om hva medlemmene ønsker seg av et Parkinson-forbund i Norge og lokalforeninger. Og så er det viktig med kommunikasjon medlem til medlem. Ikke minst. Ikke minst. Er det mer å gå på her, er følelsen av? Absolutt, det er veldig mye mer å gå på. Jeg synes vi gjør det ganske bra på en rekke områder. Mm. Altså hvis vi tar medlem til medlem, så er det jo sånn at hvis du melder deg inn i for eksempel boksegruppa eller bordtennisgruppa eller noen av de andre vi har her i området, så blir du tatt veldig varmt imot når du kommer første gang. Og det er jo fast regel at man har to prøvetimer før man melder seg inn, og hvis du da melder deg inn, så blir du tatt varmt imot en gang til. Mm. Og hvis du er med en håndfull ganger da, så plutselig uteblir, så hender det jo faktisk at noen av de, kall det eldre medlemmene, ringer opp og spør hvor det ble av deg, og om du ikke er i form, eller hva. Jeg kan bekrefte det du sier med og blitt tatt godt imot. Jeg, som du vet, så jeg har jo Parkinson også. Og jeg var på boksa et par ganger nede hos Johnny på Oslo bokseklubb. Og så tok jeg ferie. Og da var det varselrampa blinka hos treneren selv, Johnny. Ja. Så etter en måned så ringte han meg. Blir det deg, ja? Det var ganske søtt, ganske sterkt. Ja. Men for meg så var det, og det tror jeg for veldig mange, så var det denne dørstokkmila og komme seg dit og ta det første skrittet til å gå inn på et sånt sted, være med på noe, gjøre seg synlig bare i Parkinsons sammenheng, men dog gjøre seg synlig i noen av disse aktivitetene. Ja, og det er veldig synd at en dørstokkmila er så både lang og høy, eller mila er lang og dørstokken er høy, for vi blir som sagt tatt veldig, veldig godt imot. Og det er to ting som er viktige. Det er mange ting som er viktige i Parkinson-sammenheng, men noe av det grunnleggende er jo det sosiale. Å ha et støtteapparat rundt seg. Også på det idrettslige så er trening helt
helt ubeskrivelig viktig for oss som har den diagnosen. Det er viktig for alle i samfunnet. Alle burde trimme mer, alle burde ta hverdagstrimmen med å gå trapp i stedet for alt det der. Men for oss er det jo faktisk avgjørende, for det er påvist at trening bidrar til å bremse progresjonen. Ja, jeg kan igjen bekrefte det for mitt vedkommende, så har denne treningen som jeg gjør ganske intens nå, da, den har bremset nesten helt opp utviklingen av Parkinson. Og det har hatt sykdommen nå i 9 år, og jeg tror at jeg går ganske ubemerket angående den sykdommen fremdeles. Ja. Hva sier din kone? Nei, hun heier. Ja, for min kone sier at jeg er blitt tregere, og så sier jeg, nei, det er jeg jo ikke, for jeg går jo og trener og holder på. Ja, men du er blitt tregere når vi går på tur. Nei, det er det ikke, skal du si, men det er du som har blitt raskere. Det har jeg forsøkt. Nei, jeg har bare gode ord å hente hjemme, men hun er litt redd for at jeg skal tro jeg er like ung og kjapp som jeg var en gang. Og det har jeg en tendens til å feilvurdere hvor høyt jeg hopper. Ja. Knekker tåa på vei oppover en stol. Oi. For eksempel. Ja. Ja. Men bedre det enn å henge med huet. Veldig mye bedre det enn å henge med huet. Og det er tilbake enn at hvis du har fått Parkinson-diagnose, vi ser jo av medlemsstanden at det er mange som ikke melder seg inn og ikke benytter seg av fellesskapet. Så gjør nå endelig det. Ja. Ta del i dette fellesskapet som finnes, som heier på deg når det går bra, og heier like mye og mer når det ikke går så bra. Når du har en ikke-dag på treningen, eller så heier folk og klapper på skulderen og trekker deg med allikevel. Så gjør noe for Guds skyld det. Da har vi forstått at kommunikasjon med og mellom Parkinson-pasienter og administrasjon er viktig. Men hva er ditt bidrag her da? Du, vi er jo en par-tre stykk. Det er Einar Evje i Oslo Syd, og Øyvind Aasen og meg selv i Oslo Nord, som har sagt at vi kan bistå med å oppgradere websidene ganske bra, med veldig enkle midler. De inneholder utrolig mye informasjon, men det er ikke like lett å navigere alltid. Og du har jo, så vidt jeg kan huske, sagt det selv, at de mangler mennesker, og humor, optimisme og livsglede, hvis jeg husker sitatet ditt rett. Og det er jo noe vi legger vekt på også her i podcasten, humor, optimisme og livsglede. Og det synes vi det burde være mer av på websiden også. Ja, så dette her, her går det jo å gjøre hosene dine grønne i forhold til å slippe til på Parkinsons hjemmeside. Ja. Forbundet. Ja. Ja. Men ellers så er det jo denne podcasten din da, som har både satt ting i gang og satt spor. Ja, det er ganske morsomt det der at vi har passert 20.000 nedlastinger nå. Mm. Når man regner med at det er rundt 12.000 parkinsonister totalt i landet, så er jo 20.000 nedlastinger veldig bra, om jeg skal si det selv. Og da gjør jeg det. Ja, det er flott, siden ingen andre gjør det. Jo, da vi gjør det, Edgar. Det blir ganske mange faktisk som gjør det, og det er veldig hyggelig også, spesielt når jeg treffer litt forskjellige bekjente, ikke engang nære venner, men jeg treffer kjente her og der, og sier, jeg følger med på podcasten. Ja. For det er, jeg har lest at det er over 2,5, eller cirka 2,5 millioner mennesker her i landet som er på en eller annen måte berørt av Parkinson. Ja, det er jeg som har gjort et regnestykke og sagt at hvis hver pasient har 200 i nettverket sitt, og det har man lett faktisk, det er konservativt regnet, så blir det 2,4 millioner som er berørt. Da teller du flere to ganger da. Nei, det er jo selvfølgelig en viss overlapp her og der. Det er mange nok til at vi har noe å gå på. Mange nok til at vi har veldig mye å gå på, og når jeg sier berørt, så kan det være en kollega når du kommer på jobb og sier at nå har jeg fått Parkinson-diagnose, jeg må ned i stillingsbrøk, så er det noen andre som må gjøre opp for de prosentene du ikke leverer lenger. Helt riktig. Og det kan være et juleselskap hvor
et familiemedlem for Parkinson og mister stemmen og virker skremmende på barna, og så sier de andre at da kan vi ikke fortsette å feire julaften sammen lenger nå, for at barna blir redd. Og det er en annen måte å bli berørt. Det er derfor jeg sier at det er såpass mange som blir berørt av en som har Parkinson. Mm. Fordi det gir seg så forskjellige utslag og på, på så mange forskjellige måter. Et godt virkemiddel mot denne manglende kunnskapen og uroen som kan oppstå fordi at man ikke helt vet hvordan man skal forholde seg til Parkinson-pasienter. Det må jo skyldes at vi ikke er synlige nok. Ja. At folk ikke kjenner oss. Ja. Hvor skal de bli kjent med oss? Jeg holdt på å si overalt. Det er jo vi selv som må være på hugget. Der har jo du vært flink selv. Det var jo et femsiders oppslag med deg og din Parkinson i VG i fjor vår. Og nå sist så var det Liv Nordby Pilbim, som også var faktisk portrettert i VG. Og så har vi jo hatt et flott oppslag i Hjemmet om tre kvinnelige parkinsonister som spiller bordtennis og føler at de blir bedre av det. Mm. Så vi gjør det ikke så dårlig, men vi må bare gi på å synes mer. Ja. Og da tenker jeg også at vi hadde landsmøte nylig, og det er en sånn sak hver gang vi har landsmøte, så går det en forespørsel om noen av politikerne har lyst til å gratulere med dagen og hilse landsmøtet, og så sender de inn en sånn 30-sekunders video da, hvor enten Erna eller en annen står og hilser til landsmøtet i Parkinson-forbundet. Og poenget er at vi må jo være synlige de to årene mellom landsmøtene, ikke de to minuttene det tar å spille inn en video. Mm. De to minuttene det tar å spille inn som blir til en video på 30 sekunder, det er ikke da vi skal være synlige. Det er ikke det som er så viktig. Hvis du ringer opp disse politikerne og spør hva de sa i begynnelsen av juni måned, så er det halvparten av dem som husker at de sa noe som helst. Ja. Jeg tenker på det når du sier at vi skal være synlige. Du mener vel, som jeg, at det handler om å gjøre seg kjent, gjøre at folk blir kjent med oss, at de skjønner at, for det første, så er det jo et godt ordtak som sier at hvis du har møtt en Parkinson-pasient, så har du møtt en. Riktig. Og så er det også sånn at har du møtt en Parkinson-pasient, så er det ikke sikkert at du så det. Nei. Før du fikk vite det. Og det er svært mange forskjellige måter å være synlig på, men ikke de fleste engang er visuelt synlige. Nei. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det gjør jeg jo selvfølgelig. Det er jo fordi vi deler dette inn i motoriske og ikke-motoriske symptomer, og motoriske er jo dette med slepende gange, skjelving og så videre. Mm. Og ikke-motorisk er for eksempel miste luktesansen, miste stemmen, generelt miste kraft. Fatig, ja. Riktig. Trøtthet. Ja. Så det er mange former. Og det er igjen vanskelig, siden jeg nevnte dette med arbeidsgiver, hvor en del må etterhvert gå ned i stillingsbrøk, som det heter i HR-termer, så er det også det at omgivelsene ikke ser at du er trøtt og trenger å ha en powernap på et sted om en kvarter og en halvtime. Mange arbeidsgivere legger faktisk veldig godt til rette for dette, så at man kan legge seg på en sofa og ta en strekk. Men kollegene har kanskje ikke... De skjønner ikke hvorfor du ligger der, for du virker jo pigg både før og etter. Ja. Det innebærer jo at vi må faktisk by på å fortelle dem det, da. Ja. Vi må ikke gå hjemme oss og prøve å holde oss skjult så ikke folk skal vite at vi er syke. Nei, det vinner vi ingenting på i det hele tatt. Dørstokkmila. Dørstokkmila. Mm. Komme seg opp og ut. Har du et motto, Edgar? Ja, jeg har et motto. Og det er kanskje dumt at det er på engelsk, da, men det heter noe to do or to do not. There is no try. Og det er litt morsomt, da, for det kommer fra Star Wars, som veldig mange vet. Og jeg har ikke sett en Star Wars-film i det hele tatt. Men jeg liker mottoet, da.
som er på norsk noe sånt som at det er ingenting som heter å, ingenting som heter å prøve. Nei, det er ikke noe som heter å prøve. Enten så gjør du det, eller så gjør du det ikke. Jeg prøvde å ringe deg i går. Og da sier jeg, hva skjedde? Slo du bare 7 siffer? Jeg greide ikke å løfte røret. Nei. Spesielt når det ikke er et rør å løfte lenger ikke, i våre dager. Trådtelefonen er ute. Ja. Det er litt morsomt da. Jeg var innom bakeren her for i dag. Jeg skal ha med noen rundstykker til lunsj med gode kolleger, styrekolleger da, i Parkinson-sammenheng. Og så bestilte jeg det dagen før, og så sier hun, har du en telefon som vi kan nå deg på? Og så sier jeg at det er ganske morsomt, for i 2023 er det jo ingen som ikke har en telefon. Nei, i virkeligheten så spør du om nummeret, ikke sant? Ja, men det var en hyggelig måte å bli spurt om det på. Ja. Du ble kåret til årets ildsjel i fjor av Parkinson-forbundet, høyst berettiget. Du er armer og bein overalt, og huet med. Takk. Det jeg lurer på er, det ser ut som du har ubegrenset mengde av energi å øse. Hvor har du drivkraften din fra? Jeg har ikke så mye mer energi å øse enn de fleste andre. Du øser så fort du kan. Jeg øser så fort jeg kan. Hva er drivkraften? Drivkraften er å få ting til å skje. Og det er igjen litt tilbake til den der, det er ikke noe forsøk, det er ikke, ja, la oss se på, så se på hva, sier jeg. Hva er det som, hva skal til? Hva er det vi må gjøre? Ja, det må opp på neste styremøte. Ok, hvem setter dette på agendaen da? Ja, for å få ting gjort. Og det gir seg greit, det hvis man ikke vil gjøre det eller ikke kan. Altså, det er jo en del tiltak har jo med penger å gjøre. Og det har vi ikke ubegrenset av, tvertom. Note to you som hører på, send gjerne penger. men det er helt fair å si at det kan vi ikke gjøre. For eksempel at da går det ut over noe annet. Vi har faktisk brukt kapasiteten nesten til maks. Eller at det passer bedre å gjøre det til vinteren i stedet for til sommeren. Men så si det. I stedet for at ja, da må vi ta det opp på styremøtet og så får vi se. Så du hører klampen i bånd og bare gass, kjøre på. Og har det vært sånn bestandig? Mye har det vært. Også som leder? Ja, som leder må du jo gå foran med et godt eksempel, og for eksempel i salg, hvor jeg jo ganske ubeskjedent må si at jeg har hatt veldig bra resultater i en del jobber, så er det jo det du må gjøre hvis lederen sier at nå må vi ta flere telefoner til potensielle kunder, så må han, hun, hen selv være den som tar de fleste, eller like mange telefoner som man forventer at beste selgeren i avdelingen skal ta. Edgar, vi er begge ivrig på å trene, bevege oss, strekke stadig grensen for hva vi greier. Fordi vi vet at det hjelper i kampen mot Parkinson. Ja. Det er helt essensielt. Men hjernen er også viktig. Ja. Og du har hatt som vane her i denne podcasten å ha en quiz til ukens gjest. Ja. Gleder du deg nå? Oi, har du med en quiz til meg? Ja, selvfølgelig er det. Det skal være. Det skal være sånn som det er. Så egentlig så hadde jeg tenkt å være litt, jeg hadde tenkt å prøve å være litt, nei, vent litt nå. Jeg hadde tenkt å være grei med deg. Jeg skal være grei med deg. Jeg skal ikke prøve. No try. Jeg skal være grei med deg, og så skal du få velge mellom 4 kategorier. Litteratur, politikk, sport og musikk. Da tror jeg faktisk det er mest underholdning å høre på hvis vi sier musikk. Det er bra, for jeg hadde ikke laget noe på de 3 andre. Jeg visste det. Det er bra. Jo, men såpass kjenner jeg deg. Ja. Spørsmålet igjen. Hvem representerte Norge i Eurovision i år, og med hvilken sang? Åh, det var jo hun i dette slags vikingekostyme der. Ja. Heter hun Alexandra eller noe? Nesten Alexandra, ja. Oi! Uten K, ja. Og så, hva var det sangen het?
Det var noe kongelig over det hele. Royal Queen of Hearts. Queen of Hearts kom på femte plass, faktisk. Ja. Det var akkurat høyt nok til at det er særs hederlig, og akkurat lavt nok til at vi slipper å diskutere vi hvilken by som skal... Puste letta ut, ja. Gi meg et årstall da Mozart levde. Oi. 1712. Du er litt tidlig. Legg på 50 år så. 1756. 1756 til 1791. Akkurat. Spørsmål 3. Hvem skrev musikken til Løvenes konge? Det gjorde Elton John. Blant annet, ja. Han skrev hitene der, ja. Ja. Hvilken jazzmusiker hadde mellomnavnet Dewey? Dette er en vanskelig en. Mellomnavnet? Dewey. Hva er en trompetist? Jazz er jo ikke min sjanger i det hele tatt. Jeg skal lede deg innpå. Trompetist. Er det Louis Armstrong, da? Siden som Louis var veldig fascinert og drev med boksetrening. Ganske jordete, vakker fyr som gjerne lot seg fotografere med boksehandsker. Dewey? Nei. Og hadde et stort internasjonalt. Han representerte mange stilbrudd, men det mest kjente og påfallende er kanskje plata som heter Bitches Brew. Nei, der er jeg helt blank. Der må jeg bare si pass. Miles Davis. Ja. Sier du pass fremdeles? Ja, nei, du ble helt blank i ansiktet. Da begynner det å falle på plass, ja. Men nei, der var jeg ute og kjøre. Ok, bra det. Ja. Hvilken stor artist trakk seg fra Spellemannprisen i 2010, og hvorfor? Og var det hun, Susanne Sundfør? Riktig, som, riktig. Fordi hun ikke ville bli kåret til beste kvinnelige vokalist. Hun som ville bli kåret til... Årets vokalist. Ja, 3 år før så mottok hun den prisen, men det fikk henne til å tenke. Og helt riktig, hun nektet å stå nominert som kvinnelig artist. Ja. Den prisen har også blitt borte. Da er det ikke kvinnelige og mannlige priser lenger. Nei, det synes jeg er bra, ja. Ja, tøft. Skal du få et spesielt spørsmål til slutt. I hvilket av disse 4 bandene var det ikke med medlemmer som også var søsken? Skjønner du hva jeg spør om? Ja. Dire Straits, The Eagles, Spencer Davis Group, Creedence Clearwater Revival. Dire Straits var i hvert fall 2 brødre. Ja. Mark Knopfler og broren hans på trommer, vel? Var det ikke jeg? Det vet jeg ikke. Og Spencer Davis Group, men jeg også hadde 2 brødre med. Og den fjerde var... Stevie Moff Winwood, var det? Ja. Så var det Eagles eller Creedence Clearwater? Da er det Eagles som ikke hadde søsken med. Ja, dette er fantastisk. Helt riktig. Tom og John Fogerty var med i Creedence Clearwater. Du hadde sikkert greid Nobel, og du, nei, jeg mener litteratur, og du visste jeg hadde fått anledning til å fyre av det, men... Nei, men jeg... Dette var bra. Takk, takk, takk. Jeg savner jo de gamle LP-platene, hvor du hadde et ordentlig cover, hvor det stod hvem som spilte bass på spor 3, og hvem som spilte trommer eller percussion på spor 6, og så videre. Skandaløst det der Spotify-opplegget også. Selv om det, jeg prøvde å legge inn litt informasjon om hvem som har skrevet låten og sånn. Ja. Så er jo... Det er, i gamle dager, Edgar... Gamle dager. Da satt vi med LP-en foran oss, og så hørte vi om musikken, og så leste vi på LP-en. Leste på coveret? Ja. Ja. Innepose på coveret. Det er slutt på det, Edgar. Ja. Det er slutt på denne sendingen snart også. Har du kost deg? Jeg synes det har gått overraskende bra. Ja. Det var morsomt å være gjest for en gang skyld. Du gjenstår et par sånne faste. Hvem vil du invitere til middag? Og hvor? Oi, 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 oi. Den burde jeg ha sett komme. Ja, det tar også, mange også, programmer å tenke på. Ja, og så synes jeg alltid det er så kjedelig når folk sier ja, nei, min kone, for vi ser hverandre så sjelden. Jeg burde invitere min kone. Men du får ikke lov. Nei, akkurat. Så kjedelig får du ikke være. Nei, og ikke Dr. Parkinson heller, tenker jeg. Det måtte vært noen... Da burde jeg jo invitere noen musikere, tenker jeg, til å underholde...
Ja, du har et sterkt forhold til musikk. Har du spilt selv? Jeg spilte klarinett. Jeg var aspirant i skoleorkester på Marienlyst skole. Jeg er fortsatt ikke imponert. Og etter halvannet år var det vel så ga han klarinettlæreren opp og sa at det var best jeg fant på noe annet. Det er ikke sant. Jo. Så jeg ble aldri noe mer enn aspirant. Men jeg synes musikk er gøy og underholdende og dekker alle sinnsstemninger. Så nå skal du få et litteraturspørsmål. Nei, jeg tenkte at hvis vi hadde gjort om til det der heisspørsmålet, så kunne jeg sagt at Bruce Springsteen sto i ene enden av heisen og Rolling Stones i den andre enden, og så et par kasser pils i midten, så hadde det blitt bra. Der satt du i midten. I midten. Jeg kunne stå og jekke pilsen, så jeg fikk lyst til å stille et litteraturspørsmål. Ja. If music be the food of love, then play on, skrev Hvem kan ha skrevet? Ta bare han du kan, som alltid blir sitert. Hvem? Han er engelske, som alltid blir sitert. Forfatter i litteraturen, og det er ikke noe Rolling Stones her, altså. Dette er høyverdig lyrikk, og er det Shakespeare, da? Ja! Oi! Gratulerer. Det var det. Vi skal gi oss. Nå er det sånn i podcaster at vi kan ikke spille musikk, dessverre, men du, Edgar, kan jo fortelle oss hva du ville spilt, om du hadde kunnet. Og så kan vi, hver for oss, gå inn på Spotify eller lignende og spille nettopp den musikken som du anbefaler. Ja. Hva kommer da? Da anbefaler jeg nå, fordi jeg så om spiller konsert i Spektrum for ikke så mange ukene, kanskje blitt et par måneder siden, Joe Bonamassa og Driving Towards the Daylight. Hva var det du kalte mannen? Joe Bonamassa. Ok, takk for at du satte deg i gjestestolen, Edgar. Så hører vi på Joe Bonamassa. Driving Towards the Daylight. Og så er det bare å glede seg til neste utenfor, men innenfor, som kommer om en uke. Det gjør den. Det var her du skulle ha en sånn outro med å si at det var alt for denne gang. Det er jo sagt. Og programleder denne gangen var Ivar Dyrhaug. Jeg har sagt det! Takk skal du ha, Ivar.